La oss nå tenke oss at vi skal løse Laplace ligning i et mer komplisert område, sånn som vi har skissert her borte til venstre. La oss tenke oss at U1, altså verdien på spenningen, er lik 0 på den ytterste randa her på sirkel, og så er den lik 100 i det røde, på den røde randa her inne. Og så skal vi finne da U, selve potensialet, inn i det skraverte området der. Det der vet vi jo ikke sånn uten videre hvordan vi skal finne løsninger på. Men så viser det seg at dersom vi kan finne en konform avbildning som avbilder det området som vi skal finne løsninger på et område som vi kan finne løsninger på, ja, da kan vi løse selve problemet. Jeg skal vise dere hvordan vi gjør det. Det her problemet her, la oss anta at vi kan løse det problemet. Ja, da vil vi jo kunne få generert en eller annen harmonisk funksjon, og la oss si at vi er så heldige at vi i tillegg kan lage oss en harmonisk konjugert på basis av den. Da får vi oss et komplekst potensial som vi kan skrive som så. Vi skriver F stjerne av Z, eller siden vi jobber nå med W-planet her borte, så hvorfor ikke skrive W? Og det der vil jo ha en realdel og imaginærdel. Hvis vi nå er så heldige å ha en sånn harmonisk konjugert, så får vi da, vi kan kalle den for phi stjerne, og den vil jo da være en funksjon av W nå, og W er jo lik UV. U pluss IV, så den vil jo da være en funksjon av U og V. Så plusser vi da med den harmonisk konjugerte til den funksjonen der, sånn som vi har vært vant til tidligere. Så det eneste forskjellen som jeg har gjort nå, er at jeg bytter ut Z med W og X med U og Y med V. Hvordan skal jeg nå klare å finne den løsningen eller det tilsvarende komplekse potensial her borte? Jo, måten jeg gjør det på, det komplekse potensialet her borte, når vi kjenner til det komplekse potensialet i det mer enkle problemet her borte, det kommer til å være F av stor F av Z er lik F stjerne av, i stedet for å skrive W her nå, så putter jeg inn det W er lik, nemlig F av Z. F av Z er da denne konforme avbildningen som avbilder det området der, inn i det mer enkle området der. Og den funksjonen her, den kommer jo også til å være en analytisk funksjon. Vi vet at det komplekse potensialet er en analytisk funksjon. Vi vet at denne konforme avbildningen F av Z, den er også analytisk. Og dermed så får vi da at F, ved hjelp av kjerneregelen, så får vi at F derivert av Z, den er lik F stjerne derivert av F av Z, multiplisert med F derivert av Z. Da har vi benyttet oss av kjerneregelen. Og vi vet jo at det her eksisterer, det tallet der, og det her eksisterer også. Så dermed så eksisterer F derivert av Z i et hvert punkt inn i det området her. Og vi kan dermed konkludere med at F av Z er en analytisk funksjon. Sånn at F av Z, den kan da skrives på formen, på denne formen her, og pluss den harmonisk konjugerte, i og med at det er en analytisk funksjon, så vil det i imaginærdelen her står den harmonisk konjugerte til den der funksjonen, som vi har snakket om flere ganger tidligere. La oss skrive det her symbolet for den, og hvordan lager man nå denne funksjonen phi av xy? Jo, phi av xy, den er jo, blir jo da definert ved hjelp av den funksjonen her, som er phi av stjerne. I stedet for W, så skriver jeg inn her U og V, så jeg får da U av X, ikke sant? Y, for U er jo en funksjon av både X og Y, ettersom at den er en funksjon av Z, og komma V av, og så får jeg da XY her. Så jeg vet nå at den funksjonen phi, den er da en harmonisk funksjon, så dermed så kan jeg bruke denne funksjonen som løsningen på det problemet som jeg har her inne. Så det er en veldig effektiv måte å kunne beregne løsninger i et problem som ser litt mer komplisert ut ved første øyekast. Og nå er jo det her
med at vi kan danne et sånn kompleks potensial, det jo bare tilfelle i de tilfellene at vi har en harmonisk konjugert til den løsningen, selve Fi-stjerne som vi har her. Hvis vi nu tenker oss litt mer generelt, det her gjelder faktisk for et hvert enkelt sammenhengende område, så vil vi bestandig ha en sånn funksjon, en harmonisk konjugert til det realdelen. Hvis vi nu bare har et mer generelt et område, så vil vi få følgende teorem. Så la meg skrive opp det. Mer generelt vi lar nu Fi stjerne la Fi stjerne være en harmonisk funksjon. Funksjon som vi definert på et område som vi kan kalle for D stjerne. Vi har to områder D, og så kaller vi det her for D stjerne. Så i det her tilfellet, for det eksempelet vi tok her oppe, så D stjerne det området her. Og det et område. Fordi at det åpent, og det sammenhengende. Og så lar vi da funksjon F av Z, som lik U plus I V, den lar vi være da en A-bildning. En konform avbildning, konform kan vi skrive, konform avbildning fra et område som vi nu kaller for D, og på denne D-stjerne. Så i det eksempelet jeg har oppe, så da det er det området som jeg har skissert her, der har vi det, og der har vi det stjerne. Så det det generelle tilfellet, altså at vi har en avbildning F av Z som avbilder det området der, inn i det området der. Og så danner vi oss funksjonen Fi, og den danner vi oss på følgende måte. Fi lik, som vi har skrevet her oppe, den da lik Fi stjerne av U av X, Y skal det stå, U av XY, V av XY. Den vil da være, da den funksjonen her harmonisk. Så generelt sett, hvis vi har en løsning her i det enkle problemet her, en løsning som vi kaller for Fi-stjerne, så kan vi alltid regne ut en løsning Fi her borte ved hjelp av den regelen her. Selv om vi skulle være så uheldige at vi ikke har noe harmonisk konjugert her borte, sånn at vi ikke kan danne oss et kompleks potensial. Og det her skal vi nu anvende oss av i noen eksempel som kommer snart.